Vær så god. Gode landsmøte. I år så feirer vi 200-årsjubileum for grunnloven. Det er et jubileum vi I Senterpartiet skal løfte høyt. Grunnloven står som en bauta I norsk samfunn for folkestyre, menneskerettigheter og ivaretagelse av norske interesser. Jeg spør meg stadig vekk, hadde vi klart den kampen som for våre forfedre klart? Det stort handlingsrom for Senterpartipolitikk I dagens politiske debatt. Og nå det høyst på tide å ta politikken tilbake. Vi har fått en regjering og et stortingsflertall som vil forandre landet vårt I feil retning etter mitt og Senterpartiets syn. Mer konkurranse om marked, sterkere sentralisering og mindre folkestyre. Solberg-regjeringen tegner et nytt kommunekart uten at innbyggerne skal få si sin mening. I hvert fall så skal folkemeningen ikke lyttes til. Ved hva kommunene skal ha oppgaver skal komme senere. Først så skal innbyggerne telles, sånn at antallet blir stort nok. Galskap, mener jeg. Hva det som ikke fungerer I dagens, med dagens kommunestruktur? Hvorfor skal vi rive ned noe som allerede fungerer? Nå står kampen for nærhet til tjenester og for trygghet I hverdagen. Beredskapslinja også under press. Brann, politi, akuttmedisin. Paradoks. For det siste året har små lokalsamfunn gang etter gang bevist at nærhet og lokalkunnskap sikrer innbyggerne. Da det ikke sentralisering som løsningen. Erna og Co. med støtte fra KrF og Venstre demonterer distriktspolitikken og næringspolitikken bit for bit. Dag for dag så fjerner regjeringen distriktspolitiske virkemidler. Først de regionalpolitiske virkemidlene. Penger som har gått til kommunal næringsfond, Innovasjon Norge, rett og slett til næringsutvikling ute I landet. Midler som helt avgjørende for å skape utvikling I området med potensial for vekst. Så kom økningen I dieselavgifter som rammer enkeltmannsforetak I entreprenørbransjen, fiskeri og landbruk hardt. Så det endringen I differensierte arbeidsgiveravgifter som sektorunntakene på transport, energi og finans som igjen rammer distrikts-Norge. Varsel om at posten skal konkurransutsettes at regjeringen ikke vil opprettholde veto mot postdirektivet, kommer til innbyggerne ute I landet et langt dårligere posttilbud. Ja, vi har fått en EU-minister som heller reiste til Brussel for å avlyse norske posisjoner enn å kjempe for Norges sak. Stå opp for norske interesser, Helgesen. Så varsler landbruksministeren at man skal satse på større bruk, og man skal heve kvotetaket på melk. Det kommer til å vri produksjonen fra sentrale strøk og legge dyrka jord I distrikts-Norge brakk. Dette I en tid der FNs klimarapport så entydig slår fast at mat og matberedskap må bli den viktigste kampsaken I vår tid. Vi må bruke matjorda vår til mat og ikke til bygninger. Vi må øke produksjonen av mat og ta vårt del ansvaret I forhold til verdens behov. Fiskeriministeren vil fjerne leveringsplikten for torsketrålerne og erstatte den med en regional leveringsplikt. Det lite fremtidsrettet. Senterpartiet helt klar på at vi ikke kan være med på en svekkelse av leveringsplikten gjennom endret innretning eller geografisk inndeling. Hele landet skal med gode sentervenner. Vårt slagord, ta hele landet I bruk, står seg. Senterpartiet skal fortsatt kjempe for det. Vi trenger ikke mindre av vår politikk, men vi trenger mer. En politikk som skreddersyr løsninger og ikke overlater til marked og konkurranse. Vi skal fortsatt bygge landet. Vi skal sikre gode samferdselsløsninger I bygd og by, som bidrar til at vi kan ta hele landet I bruk. Gode kollektive løsninger, gang- og sykkelveier, veier, havn- og flytilbud. Hele landet skal med. Gode sentervenner. Det heter ikke jeg noe lenger. Heretter heter det vi. Jeg har stilt meg til disposisjon for partiet for å ta alle de her politiske kampene. Ja, jeg kom klar for partiet fortsatt. Jeg skal stå og løpe ut. Vi har vært gjennom krevende tider. Jeg håper at vi kan stå sammen for politikken, for Senterpartiet etter dagen I dag. Jeg har valgt, og jeg har valgt å velge fortsatt, bare å fremsnakke alle menneskene I partiet, og politikken til partiet jeg så glad I. Og hvorfor da? Jo, som Haldis moren ved så å si, du lykka, så du ikke lenger bare de.
Alt det som bror din kan ta imot av lykka di, må du gi. Jeg lykka, og derfor så kan jeg dele den med alle dere. Da vi sterke sammen.